På skolen her får elevene akkurat nå undervisning i geometri ved hjelp av en app kalt Euclidia. Men det læreren gjør her inne egentlig lovlig? Ok, da skal vi begynne å bruke et nytt program som heter Euclidia. Det er egentlig et lite spill på en måte, men det skal hjelpe dere med å øve på geometrioppgaver. Hvis vi får tilsyn på dette, så kan det hende at dette blir vurdert som ikke innenfor. Du tar en risiko her? Ja, jeg tar en kvalifisert risiko. I 2018 ble EUs personvernforordning en del av norsk lov. New technologies and the global use of the internet bring new risks for personal data. The new data protection rules were introduced to keep your data safe. GDPR skal sikre at personopplysninger ikke blir brukt uten et rettslig grunnlag. Normalt er dette et samtykke, som når vi aksepterer cookies på nettsider. Fullt så enkelt er det ikke i skolen. Samtykke skal normalt ikke brukes i undervisning, fordi elevene ikke vil ha et reelt valg til å si nei. Her er det skoleeier som må dokumentere behovet for å samle inn dataene, og forsikre seg om at disse kun blir brukt til det formålet de er tiltenkt. Du som elev skal føle deg trygg på at skolen, dine foreldre og andre tar vare på opplysninger om deg. Kan norske skoleelever og foreldre være trygge på dette? Jeg har ikke gjort noen egne undersøkelser som sier hverken eller, men det er mange bekymringer av amerikanske selskaper som leverer skoleløsninger, lærere som tar i bruk gratis apper i undervisningen, og at de som man kaller skoleeiere og andre ikke har fullt ryggdekning til lærerne, sånn at lærerne føler seg veldig alene i hvilke verktøy de skal velge. Selv om jeg ikke er logget inn, så vil det lagres en del ting i forhold til hvordan jeg nå velger å bruke dette nettstedet, med den reklamen som er der. Google, YouTube og norske nettaviser samler daglig store mengder data om norske skoleelever, men så lenge selskapene ikke vet navnet på eleven, regnes det ikke som personopplysning. Problemet oppstår når læreren ønsker å bruke en tjeneste som appen Euclidia, som krever innlogging. Så jeg vil kunne gå inn på Odin Øsen på profilen min, og så vil jeg da kunne se de to tingene som man da har lagret. Er det ok? Ja, sånn i utgangspunktet så mener jeg at det er ok. Men hadde vi spurt Datatilsynet, så hadde de nok sagt at dette er en personopplysning. Så her må jeg ha en databehandleravtale med Euclidia, som sikrer at de som har lagt dette, ikke bruker disse personopplysningene. Og den opplysningen om hvor langt jeg har kommet, til noe annet enn i praksis å gi meg denne tjenesten. Har du en sånn avtale? Nei, jeg har ikke en sånn avtale med Euclidia. Det har jeg ikke. Og det er fordi at jeg anser at disse opplysningene her er så lite farlige opplysninger i forhold til det som vi får igjen for selve tjenesten og bruken av programmet. I tillegg til å være lærer er Odin også rådgiver for personvern i Randaberg kommune. Dermed er det han som har vurdert appen og besluttet at den kan brukes. Bare med å bruke en nettleser så gir du fra deg veldig mye opplysninger, som kan være vel så privat som de to tingene der. Men det å bruke vg.no i undervisning, eller YouTube uten å logge inn, det er egentlig helt ok? Ja, det er det ingen som reagerer på. Via e-post får vi kontakt med den Hongkong-baserte utvikleren av Euclidia. Han forteller at appen blir brukt i undervisning i Europa, men at det aldri har kommet noen forespørsler eller klager knyttet til GDPR. Når vi spør om det er mulig for Randaberg kommune å få en databehandleravtale, får vi ikke svar. Som en del av GDPR har tilsynsmyndighetene i det enkelte land anledning til å skrive ut bøter. I mars fikk Ålesund kommune 50 000 i bot fra Datatilsynet etter at lærerne hadde tatt i bruk treningsappen Strava. Hos oss så ble den appen tatt i bruk i koronatida. Det var jo en krevende situasjon, og elevene var ikke på skolen. Men da skulle de likevel ha undervisning, og så tok lærerne i bruk teknologi for å skape god tilpasset opplæring i en periode der elevene trengte det.
Men det var ikke noe godt system på plass for å søke om godkjenning til å bruke nye apper. Så de tok det i bruk uten å ha fått det godkjent noen plass. Når den saken her dukket opp, så tok vi jo tak i den med en gang. Og det vi oppdaget, det var vel at det var et kompetansehull når det gjelder GDPR i store deler av organisasjonen. Så vi måtte begynne å jobbe med det med en gang. Og vi startet med å etablere et system som sikret at apper som ble tatt i bruk, ble vurdert i forhold til sikkerhet. Et kjapt søk i databasen GDPR Enforcement Tracker viser at Norge ligger langt over gjennomsnittet når det gjelder GDPR-bøter. Ingen andre land har skrevet ut flere bøter til skoleeiere. Den er viktig og den er riktig, men samtidig har fokuset på det gjort at, tror jeg, at vi har mistet et visst spillerom. Men med det så mener jeg ikke at det skal være fritt frem. For her er det jo begått for så vidt de siste årene noen alvorlige glipper og noen sånne små overtramp som Datatilsynet helt riktig har påpekt at det ikke var bra. Samtidig så står vi i fare for at det blir for mye nei, det kan vi ikke, som får en motreaksjon om at ja, men da bare gjør vi det uten å si det til noen. Og så er det å finne en balanse mellom de gode tjenestene som er tilgjengelige, som er kanskje vanskelig å få innenfor et helt litt rigid forstått GDPR-system. Er Norge en versting når det kommer til personvern? Eller har Odin i Randaberg rett i at fokuset på overtramp har ført til at skolen har fått for lite spillerom? I Arendal samles politikere og påvirkere for å diskutere viktige temaer. I år er det tett mellom debattene om personvern. En fersk rapport fra konsulentselskapet Bouvet forteller at det står dårlig til med personvernet i skolen. Da jeg så resultatet, så ble jeg litt forferdet. For jeg tenkte at det her bekrefter jo den frykten vi hadde. Og det vi må gi lærerne, det er en trygghet til at de kan ta de rette valgene. Det vil si at man må ta vekk de usikre valgene gjennom gode verktøy, gjennom gode rutiner, enkle forståelige veiledninger, som gjør at de kan vite at de håndterer personopplysninger på en trygg og ordentlig måte og ha selvtillit rundt det. For det har de ikke i dag. Men vi må gi dem de forutsetningene. Finnes det et større handlingsrom enn det den enkelte lærer opplever? Ja, fordi du tenker på for eksempel det med hvilke verktøy man kan bruke og akademisk frihet, så er det egentlig større handlingsrom hvis kommunen hadde orket, eller hvis man kunne fått en godkjenning, at disse applikasjonene eller nettstedene er sikre, så kunne de hatt en mye større frihet. Men det vi opplever nå, er at de ikke tør å ta dem i bruk, også fordi at det er en større byråkratisk og dyr prosess å vurdere dem. Ellers så går det helt andre veien, at de tenker at nei, vet du hva, det orker jeg ikke, jeg bare bruker det verktøyet her. For det fikk jeg tips om fra noen andre, og det er nesten like ille. Så i dag så er det den enkelte kommune da, som må... Ja, det er de som er behandlingsansvarlige, og som egentlig må gjøre disse vurderingene, og det er klart det klarer de ikke i 356 kommuner og 11 fylkeskommuner, de har ikke sjans. Utdanningsdepartementet har foreslått en felles tjenestekatalog for digitale læringsressurser, altså et oppslagsverk med apper det er OK å bruke i skolen. Kan de svare på om Euclidia er OK? Det er skoleeier som har ansvar for å sørge for at GDPR og personopplysningslover følges av de enkelte skolene. Så hvis de gjør den vurderingen, og de mener at dette er innenfor, så skal man kunne ha mulighet til å se på også den type ting. Så kanskje er handlingsrommet innenfor GDPR noe større enn det mange tenker sånn umiddelbart. Det finnes mer enn nok ressurser der ute som også ikke leverer store mengder data som vil være i strid med GDPR om enkeltelever. Det finnes masse ressurser som er helt fint og lett å ta i. Har du en liste vi kan få låne? Nei, jeg har ikke den nasjonale godkjente listen, dessverre. Det er noe i hvert fall. Vi støtter dette prinsippet om en såkalt tjenestekatalog. Og formålet med det er nettopp det at lærerne skal ha en lang smørbrødliste av ressurser, apper, læremidler ikke minst, og læringsressurser og verktøy som de kan velge mellom og være kreative i sin opplæring av alle våre elever. Så du mener det finnes mange flere læremidler som kunne vært brukt, som ikke blir brukt i dag, fordi man er redd for at de ikke oppfyller kravene? Ja, det kan godt være. Europakommisjonen er EUs utøvende myndighet og skal se til at EUs lovgivning overholdes i alle medlemslandene.
protection, the protection of personal data, I mean, is a concern, is a growing concern for citizens. I mean, there is a before and after GDPR. And also the fact that you are using the term GDPR, which is an acronym. I don't know how many acronyms of EU legislation you know, but the fact that you know this acronym shows the importance of data protection. Kan Europakommisjonen svare Randaberg kommune på om appen de bruker I tråd med GDPR? If it's not possible to get this data processing agreement, is it then clear that it's not possible to use this service, or is there any way around that? I mean, the conclusion is that you don't want to be yourself in breach of the GDPR and bear the consequences of such breach. So I think it's very important for the controller to have processors with reasonable assurances, with a proper contract. So that you also protect yourself as a data controller. As a commission, we will not, comment on a specific product, because this is really for the controller, and then this is for the Norwegian DPA, the independent body, to assess. Det jo den som skal bruke tjenesten, I dette tilfellet da en geometri-app, som har ansvar for at de følger reglene. Og hvis de har vurdert at dette I overensstemmelse med GDPR, så jo det sånn systemet skal fungere. Da har de gjort den vurderingen. Men en databehandleravtale skal man jo inngå. Og så det ikke sånn at det skal være noe spesielt form og formkrav og sånt noe på den. Men det klart, hvis vi kommer på tilsyn til et sted som har brukt den fremgangsmåten der, så kommer vi nok til å stille noen kritiske spørsmål og gå nøye gjennom den kontrakten som eller den terms of use, eller hva det heter, som ligger på nettet, for å se om de har gjort en riktig vurdering. Men I utgangspunktet så har jo den skolen da gjort en riktig vurdering, nettopp fordi at de har gått inn og sett på dette noe som ålreit, og så har de konkludert med det. Så det liksom starten på en god personvernprosess, det altså. Så kanskje det greit å bruke denne appen? Ja, det kan det godt være. Det kan det godt være, og hele grunntanken I GDPR, det jo at det det virksomheten som skal vurdere først. Se, dette her noe vi kan bruke? Og hvis de gir grønt lys, så håper jeg det vi kan gjøre det, å gå på kontroll og se om det stemmer eller ikke. Vi på topp I Europa når det gjelder å gi bøter til skoleeiere. Ja, det kan nok hende, men det sånn at når det gjelder, altså GDPR jo et europeisk regelverk, men så har vi litt selvbestemmelse. Og blant de områdene hvor vi har selvbestemmelse om offentlige virksomheter og offentlige etater skal omfattes av regler eller ikke. Og Norge en av de ikke alt for mange landene som har sagt at ok, overtredelsesgebyrer, det kan vi jo skrive ut også til kommuner. Så det nok også noe av forklaringen. Men så det jo også at vi har en stor kommunal sektor I Norge. Og en fylkeskommunal sektor jo også viktig når det gjelder skoler så klart. Og kommunene de tilbyr veldig mange tjenester til innbyggerne. Det også skoler, det barnehager, det eldresenter, ikke sant? Det PP-tjenester, det masse forskjellige ting. Så det at vi har spesiell oppmerksomhet på en av de stedene I landet vårt hvor det samles mest opplysninger og mye sensitive opplysninger, og mange opplysninger som vi ikke frivillig deler, men som vi må dele for å få tjenester. Det naturlig at vi har veldig stor oppmerksomhet om det. Tilbake I Randaberg kan vi litt mer om personvern, men innser at vi aldri fikk noe helt klart svar. Så kanskje det greit å bruke denne appen? Ja, det kan det godt være. Så hvis dere jo hørte selv, altså han sier jo for så vidt terms of use og privacy policy. Jo da, det kan kanskje, for det ikke noe formkrav på databehandleravtale. Men det han snakker om litt senere, jo et relativt tydelig formkrav med en behandlingsansvarlig og en databehandleravtale. Hvis de hadde kommet og kikket og ikke likt det, så hadde de mer sagt ja, dette et avvik som må lukkes. Og den eneste måten å lukke det på I praksis å ikke bruke det. Og så hadde man antageligvis ikke fått bot fordi vi hadde gjort det som var intensjonen I loven, vi hadde gjort en vurdering, men vi hadde gjort en feil vurdering. Rommet for skjønn blir vanskelig å finne. Og det gjør også at når du da går litt sånn og snakker med andre, så også andre veldig usikre. Fordi at de redd for å selvfølgelig falle I unåde
hvis de får tilsyn av Datatilsynet og havner på feil side. Og da overkompenserer en kanskje andre enden med å bare si nei, jeg er ikke sikker helt, så da gjør vi det ikke. Og det tror jeg det er en del kommuner som også mener at når de prøver å ta kontakt med Datatilsynet med konkrete problemstillinger, så blir det ofte en resitering av lovverk og en setning om at dette må dere vurdere selv. Og så står den der.